Want to speak real Norwegian from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at NorwegianClass101.com. In this video, you'll learn 20 of the most common words and phrases in Norwegian. Hi everybody, my name is Annette. Welcome to the 800 Core Norwegian Words and Phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Norwegian. But there's a twist. With each new lesson in this series, we'll include the previous lessons at the end. So after you've learned the new words and phrases, stick around and review what you learned in previous lessons. Reviewing is one of the most important parts of learning a language. You can also get the full list right now at NorwegianClass101.com. Click the link in the description to access more example sentences, create your own flashcard deck, and finally, master Norwegian! Okay, let's get started! First is le, laugh, le, le, laugh. Le av et bilde, laugh at a picture. Le av et bilde. Deilig. Delicious. Deilig. Deilig. Delicious. Det ser deilig ut. It looks delicious. Det ser deilig ut. Vann, water, vann, vann, water, glass med vann, glass of water, glass med vann, te. Tea. Te. Te. Tea. Kvinnen drikker te. The woman is drinking tea. Kvinnen drikker te. Kaffe. Coffee. Kaffe, kaffe, coffee. Kaffekanna full av kaffe. The coffee pot is full of coffee. Kaffekanna full av kaffe. Øl, beer. Øl, øl, beer. Bartenderen heller et glass med fatøl. The bartender is pouring a draft beer. Bartenderen heller et glass med fatøl. Vin. Wine. Vin. Vin. Wine. Man drikker rødvin med kjøtt og hvitvin med fisk. You drink red wine with meat and white wine with fish. Man drikker rødvin med kjøtt og hvitvin med fisk. Storfekjøtt. Beef. Storfekjøtt. Storfekjøtt.
beef. Storfekjøtt hovedretten. Beef for the main course. Storfekjøtt hovedretten. Kylling. Chicken. Kylling. Kylling. Chicken. Jeg liker ikke kyllingskinn. I don't like chicken skin. Jeg liker ikke kyllingskinn. Svinekjøtt. Pork. Svinekjøtt. Svinekjøtt. Pork. Svinekjøtt kjøttet fra en gris. Pork is the meat from a pig. Svinekjøtt kjøttet fra en gris. Fisk. Fish. Fisk. Fisk. Fish. Japanere spiser mye fisk. Japanese people eat a lot of fish. Japanere spiser mye fisk. Lam. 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 Lam veldig godt. Lamb is extremely delicious. Lam veldig godt. Lege. Doctor. Lege. Lege. Doctor. Legen undersøker foten. The doctor is examining the foot. Legen undersøker foten. Politimann. Police officer. Politimann. Politimann. Police officer. Politimann i uniform. Police officer in uniform. Politimann i uniform. Lærer. Teacher. Lærer. Lærer. Teacher. Engelsklærer. English teacher. Engelsklærer. Ansatt. Employee. Ansatt. Ansatt. Employee. Ansatt fordeler. Employee benefits. Ansatt fordeler. Bevege seg mot. Come. Bevege seg mot. Bevege seg mot. Come.
Bevege seg mot et videokamera. Come towards a video camera. Bevege seg mot et videokamera. Se. See. Se. Se. See. Jeg skal se et teaterstykke på søndag. I'll see a play on Sunday. Jeg skal se et teaterstykke på søndag. Lage. Make. Lage. Lage. Make. Kokken lager middag. The chef makes dinner. Kokken lager middag. Bruke. Use. Bruke. Bruke. Use. Jeg bruker en datamaskin på jobb. I use a computer for work. Jeg bruker en datamaskin på jobb. Remember, the goal of this series is to build a vocabulary of the 800 most common words and phrases in Norwegian. If that sounds like a lot, don't worry. We can help you. Click the link in the description to access the full list. You also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources at norwegianclass101.com. See you next time. Farvel! I dag. Today. I dag. I dag. Today. I dag klokka 6:15. Today at 6:15. I dag klokka 6:15. I går. Yesterday. I går. I går. Yesterday. Jeg tok meg fri i går. I took a day off yesterday. Jeg tok meg fri i går. I morgen. Tomorrow. I morgen. I morgen. Tomorrow. Det skal bli sol i morgen. It will be sunny tomorrow. Det skal bli sol i morgen. Uke. Week. Uke. Uke. Week. Det 7 dager i en uke. There are 7 days in a week. Det 7 dager i en uke. År. Year. År. År. Year. Et
kalenderår. One calendar year. Ett kalenderår. Sekund. Second. Sekund. Sekund. Second. I 10 sekunder. For 10 seconds. I 10 sekunder. Minutt. Minute. Minutt. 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 Det 1 minutt til midnatt. It's 1 minute to midnight. Det 1 minutt til midnatt. Time. Hour. Time. Time. Hour. Jeg kommer hjem fra jobben om 1 time. I'll be home from work in an hour. Jeg kommer hjem fra jobben om 1 time. Klokke. Clock. Klokke. Klokke. Clock. Veggklokken henger på veggen. The wall clock is hanging on the wall. Veggklokken henger på veggen. Klokken. A clock. Klokken. Klokken. A clock. Klokken 8. It's 8 o'clock. Klokken 8. Kalender. Calendar. Kalender. Kalender. Calendar. Jeg har markert bryllupsdagen vår på kalenderen. I marked our anniversary on the calendar. Jeg har markert bryllupsdagen vår på kalenderen. Mandag. Monday. Mandag. Mandag. Monday. Arbeidsuken begynner på mandag. The work week starts on Monday. Arbeidsuken begynner på mandag. Tirsdag. Tuesday. Tirsdag. Tirsdag. Tuesday. Første januar på en tirsdag I år. January 1st falls on a Tuesday this year. 1. Januar på en tirsdag I år. Onsdag. Wednesday. Onsdag. Onsdag. Wednesday. På onsdagskveldene spiller vi poker hjemme hos meg.
Wednesday nights we play poker at my house. På onsdagskveldene spiller vi poker hjemme hos meg. Torsdag. Thursday. Torsdag. Torsdag. Thursday. På torsdag. On Thursday. På torsdag. Fredag. Friday. Fredag. Fredag. Friday. Fredag 8. desember. Friday, December 8th. Fredag 8. desember. Lørdag. Saturday. Lørdag. Lørdag. Saturday. Ingen planer på lørdag. No plans for Saturday. Ingen planer på lørdag. Søndag. Sunday. Søndag. Søndag. Sunday. Søndag farsdag. Sunday is Father's Day. Søndag farsdag. Gjøre. Do. Gjøre. Gjøre. Do. Å gjøre alt. To do it all. Å gjøre alt. Gå. Go. Gå. Gå. Go. Gå rett fram. Go straight ahead. Gå rett fram. Hallo. Hello. Hallo. Hallo. Hello. Hallo, jeg heter Espen. Hello, my name is Espen. Hallo, jeg heter Espen. Unnskyld meg. Excuse me. Unnskyld meg. Unnskyld meg. Excuse me. Unnskyld meg for at jeg sen. Excuse me for being late. Unnskyld meg for at jeg sen. Jeg beklager. I'm sorry. Jeg beklager. Jeg beklager. I'm sorry. Jeg beklager, han ikke her akkurat nå. I'm sorry, he's not here right now. Jeg beklager,
Han ikke her akkurat nå. God natt. Good night. God natt. God natt. Good night. God natt og tusen takk. Good night and thank you very much. God natt og tusen takk. Hyggelig å møte deg. Nice to meet you. Hyggelig å møte deg. Hyggelig å møte deg. Nice to meet you. Mitt navn Peter. Hyggelig å møte deg. My name is Peter. Nice to meet you. Mitt navn Peter. Hyggelig å møte deg. Hvordan går det? How are you? Hvordan går det? Hvordan går det? How are you? God morgen. Hvordan går det? Good morning. How are you? God morgen. Hvordan går det? Ja. Yes. Ja. Ja. Yes. Ja, hva trenger du hjelp til? Yes, what do you need help with? Ja, hva trenger du hjelp til? Nei. No. Nei. Nei. No. Det ikke mulig, nei. It is not possible. No. Det ikke mulig, nei. Takk. Thank you. Takk. Takk. Thank you. Takk for hjelpen. Thank you for your help. Takk for hjelpen. Jeg I'm. Jeg Jeg I'm. Jeg Jon. I'm John. Jeg Jon. Ha det bra. Goodbye. Ha det bra. Ha det bra. Goodbye. Ha det bra. Ses igjen. Goodbye. See you again. Ha det bra. Ses igjen. Dårlig. Bad. Dårlig. Dårlig. Bad. Dårlig dag. Bad day. Dårlig dag. God. Good. God. God.
Good. Grønnsaker godt for deg. Vegetables are good for you. Grønnsaker godt for deg. Pen. Pretty. Pen. Pen. Pretty. Du veldig pen. You are very pretty. Du veldig pen. Stygg. Ugly. Stygg. Stygg. Ugly. Det en veldig stygg hund. That is a very ugly dog. Det en veldig stygg hund. Lett. Easy. Lett. Lett. Easy. Det lett å forstå. It is easy to understand. Det lett å forstå. Vanskelig. Difficult. Vanskelig. Vanskelig. Difficult. Engelsk vanskelig. English is difficult. Engelsk vanskelig. Nær. Near. Nær. Nær. Near. Jeg bor nær universitetet. I live near the university. Jeg bor nær universitetet. Langt. Far. Langt. Langt. Far. Stasjonen langt herfra. The station is far from here. Stasjonen langt herfra. Liten. Small. Liten. Liten. Small. Bilen liten, men veldig kraftig. The car is small, but it's very powerful. Bilen liten, men veldig kraftig. Want to speed up your language learning? Take your very first lesson with us. You'll start speaking in minutes and master real conversations. Sign up for your free lifetime account. Just click the link in the description.